Arendal. Mens det motsatte oppgjør endte da 3-0. Det kan avslutte! Så der er målet 1-0 til Brattvåg! Se Arendal-spillere på seg. For å avslutte! Og der er det mål! Her slipper han ut, kan få slått inn foran nå. Skytet! Det er en overgangsmulighet. Slipper den. Så kommer innlegget, og så er det scoring! Og den går i mål. Takler Vidar forsvarende seg selv. Summeré, inn fra mål. Der er det scoring! Der er det scoring! Nytt. Den går over Vegard Vold og ut til 5-1. Godt slått. Og så bomme. Og så sitter den første Lars Blink. Som starter. Og så er det ballen. Og så er Sondre Hopmark Stokke som setter den i mål. Fremover. Og Hopmark Stokke. Og der sitter den. Et glimrende avslutning. Så prøver et skudd. Og så er det Mats Lillebo som setter 4. Men godt forsvarsspill av Byåsen. Og skuddet høyre sida. Innlegget med venstrefoten. En stor mulighet, og der kommer skåringen på Høgvold. Flott passning til Bamhide. Bamhide, 2-0 på Høgvold. Flott gjort av Daniel Eid. Vender fint opp. Fantastisk skudd av Daniel Eid. Bamhide, skuddet via. Der går Høgvold. Fin bevegelse av Sætre. Sætre alene med keeper. Sætre med en stor sjanse. Der kommer skåringen på! Der er litt annen benk enn Kvikk har vært plukker Makiadeen på andre siden. Han får et nytt innlegg. Det kommer der. Det ser bra ut. Og så er det Kevin Kranz som sender Kvikk i føringen! Jakobsen mot Ulan! Som stuper den i mål! Det er... Det er veldig flott, den er nesten... Det er straffe, det er straffespark til Moss Fotballklubb! Kan sende MFK opp i ledelsen, gjør også det! 1-0 til Moss mot... Det ble livsfarlig. Det er godt slått, og så går den rett i mål, og det står 1-1! I kassa, 1-1 her på Melløst. Ikke tenker jeg det, og så mister Moss ballen igjen. Så er det Christian Dahl som har en forferdelig passning. Så er Nardo igjennom, nå kan det bli 2-1, og det gjør det! Nardo går opp i 2-1, 8 minutter.